Jeg heter Marja Riis, og i dag skal jeg vise deg hvordan du lager din egen innbruddsalarm. For å lage din egen innbruddsalarm trenger du en mikrobit, en batteriholder og batterier, en høyttaler eller en buzzer, ledninger med krokodilleklemmer. Du trenger også en PC for å programmere mikrobiten og USB-kabel. For å sjekke om skapet eller skuffen din har blitt åpnet, skal vi bruke data fra lyssensoren som er innebygd i mikrobiten. Lyssensoren gir et tall som kommer til å endre verdi ut fra hvor mye lys det er på den skjermen til mikrobiten. Når det er helt mørk, kommer tallet til å vise 0, og når det er maks lysstyrke, viser det 255. Vi finner blokken for å lese av lysnivået under inndata, lysnivå. Nå skal vi skrive en enkel program for å vise lysnivået på skjermen. I simulatoren kommer det opp et vindu der man kan simulere endringer i lysstyrken. For å vite om skuffen er åpen eller ikke, må vi sammenligne lysnivået med et kjent verdi. Vi lager en variabel som heter sensitivitet. Lyssensitiviteten kommer til å avhenge av hvor mørkt det blir i skuffen din når den er lukket. Jo mindre tall variabelen inneholder, jo mer sensitiv for lys blir mikrobiten. Jeg anbefaler å sette den til et tall mellom 10 og 20, siden det mest sannsynligvis blir det aldri helt mørk i skuffen din selv om den er lukket. Fra logikk henter vi blokken vis sann. Hvis lysnivået er større enn sensitivitetstallet vårt, ønsker vi at noe skal skje. Vi lager nå en variabel som holder styr på om skuffen har blitt åpnet eller ikke. Vi setter den til sant når lysnivået er over sensitivitetsverdien vår. Nå kan vi for eksempel spille lyd når skuffen har blitt åpnet. Det skal være mulig å starte og stoppe alarmen vår. Vi sier til mikrobiten at når vi trykker A og B samtidig, så skal vi enten starte eller stoppe alarmen. Her lager vi en ny variabel som holder styrt på om alarmen er på eller av. Vi ønsker egentlig bare å sette skuffen har blitt åpnet til sant når lysnivået er høy nok, og når alarmen er på. Fra logikk kan vi bruke en og-blokk til dette. Yes! Hvis alarmen er på, og vi trykker A og B samtidig, så ønsker vi å slå den av. Og hvis alarmen er av, og vi trykker A og B samtidig, så ønsker vi å slå den på. Dette gjøres med en vis ellers blokk. Så når vi trykker A og B samtidig, så ønsker vi følgende. Hvis alarmen er på, så ønsker vi å slå den av. Og da setter vi alarmen er på til usant. Husk at om vi skriver hvis alarmen er på, så er dette det samme som om vi hadde skrevet hvis alarmen er på er lik sann. Vis-blokken kommer bare til å utføre det som er inni den hvis påstanden du gir den er sann. Og vi ønsker også å sette skuffen har blitt åpnet til usant. Ellers, om alarmen er på er usant, altså om alarmen er av, så ønsker vi å sette alarmen på. Vi ønsker også å vente i for eksempel 5 sekunder, sånn at vi får nok tid til å sette mikrobiten tilbake i skuffen før vi slår alarmen på til sann. Vi kan bruke en vente i antall sekunder blokk, men jeg skal også vise deg hvordan du kan implementere en teller som teller fra 5 til 0 og vise det på skjermen. Da bruker vi en gjenta for indeks fra 0 til 0. Vi lager en variabel som heter teller, og vi setter den lik 5. Variabelen indeks skal gå fra 0 til 5, altså telleren. Denne blokken kommer til å inkrementere indeksen for hver gang den gjentar det som er inne i blokken. Og den stopper å gjenta seg når indeksen har fått verdien telleren, altså 5. Siden vi ønsker å telle ned fra 5 til 0, og ikke telle fra 0 til 5, så tar vi tallet på telleren og trekker fra indeksen.
Under jenta vis skuffen har blitt åpnet, skal vi skrive det som vi ønsker mikrobiten skal gjøre når alarmen vår er på og noen åpner skuffen. I tilfellet her så skal vi spille en tone og vise noe på skjermen, men vi kunne også for eksempel bruke radioen for å sende melding til en annen mikrobit, og da kunne vi fått beskjed om at skuffen har blitt åpnet, selv om vi er i et annet rom. Her ser vi på simulatoren at vi begynner å telle ned til 0 når vi trykker på A og B, så kommer alarmen på. Nå skal vi koble mikrobiten vår til bøsseren og batteriene. Det er ikke noe pluss eller minus på bøsseren, så det er ikke så farlig hvilken vei den er koblet i. Men den ene foten skal til pin 0 på mikrobiten, og den andre foten skal til pinen som er markert som ground eller jord. Her har jeg koblet inn på samme måte, bare at jeg bruker en breadboard i stedet. Hulene som ligger på kanten er koblet til en vertikal linje, og de andre hulene er koblet i en horisontal linje, med mellomrom i midten. Og her ser vi at når vi trykker på A og B, så vises nedtellingen ned på skjermen, og siden det er lys, så kommer mikrobiten til å begynne å ule med en gang nedtellingen er ferdig. Til sist er det bare å teste alarmen i skuffen din. Husk at sensitivitetstallet må du justere utifra hvor mørkt det blir i skuffen din når den er lukket. Så det er bare å overraske folk når de snusker i godteriskapet ditt. Og tusen takk for at du så på.